Hei! I denne videoen her så tenkte jeg at jeg skal vise dere hvordan dere bruker Select Case. Veldig enkelt. Select Case, det brukes på samme måte som if-setninga. Da kan du ta en variabel, på en måte sette en variabel som et case, som det heter. Så kan du sjekke den opp mot diverse kriterier. Og utenfor hvilket kriterier den oppfyller, så skal du gjøre det eller det. Så et enkelt eksempel da, vil være for eksempel hvis vi tar og lager oss en liten tekstboks her. Så kan vi skrive måned kan vi kalle det. Så lager vi oss en knapp her. Den, property sheet. Vi går til omklikk på den. Sånn. Da kan vi si måned. Sånn. Sånn, da har vi det variabelen måned. Da kan vi si select case måned. Da har du på en måte valgt selve casen din allerede. Det neste du kan skrive da, du kan skrive den første casen, rett og slett. Som vil bli case 1. For nå sjekker vi jo, vi sjekker jo et tall. Hvis det er case 1, da kan vi si messagebox januar. Er det case 2? Messagebox februar. Og så videre nedover. Da vil den sjekke nedover, og den vil alltid starte på toppen, og så jobbe seg nedover da. Så hvis det er noe som er sannsynlig, si at hvis det har vært veldig sannsynlig nå da, her oppe at alle ville valgt juli, da kan du si case 6, juni mener jeg, og så kan du si case 6, og så sånn. For da vil den sjekkes før den vil sjekke etter januar. Og så videre nedover. Kan vi sette opp seg måneden til å begynne med da. Kan vi si case else. Det er det du gjør hvis ingen av de andre casene du har satt opp stemmer. Da kan du sette case else. Du må ikke gjøre det hvis du ikke vil at det skal skje noe spesielt, om de velger noe annet. Så i tilfellet her, hvis vi sier at vi hadde satt opp 12 måneder fra 1 til 12, kan vi si case her. Ingen gyldig måned. For eksempel. Vi sier end select. Den er viktig. Ellers så blir disse selve setningene avsluttet. Hvis vi går tilbake da, til koden, nei, til skjemaet, så kan vi se her nå. Så da skriver vi ned 1 da. På januar. Kan jeg forstå å trykke her, så kan vi ta og debugge det. Kan vi ta og skrive 3 da. Da ser vi at det er min koden. Da legger en 3 inn i måned, som vi valgte. Den velger det som case. Sjekker det case 6? Nei. Da hopper det rett over. Case 1? Nei. Helt til den kommer til case 3, som da stemmer overens med måned. Da ser vi at det blir mars. Da får vi messagebox. Hopper ned til end select. Da er den ferdig. Da fant den på en måte vilkåret sitt. Så med en gang, uansett om du har 10 forskjellige ting her, om den finner på nummer 2, så hopper den til slutten etterpå. Og da var koden ferdig. Og mer avansert av det trenger ikke være å sette opp en case da. Du skal vel også kunne, hvis du vil bruke booleans og sånn, så går det til å sette opp select case true, for eksempel. Da vil den sjekke for eksempel hvis du sjekker om noe er sant eller ikke sant. Så kan du legge det her nede, og da sjekker den opp mot det, de forskjellige variablene. Så man kan legge de forskjellige casene her. Da vil du måtte satt inn den casen er veldig godt hvis den har vært full, for eksempel. Så videre. Det er mange muligheter.